Ja, da skal jeg vise hvordan vi trer en symaskin. Først så setter vi overtråden her oppe, og så tar vi tråden helt hit bort. Så følger vi dette sporet ned her, og så skal den hektes under her. Og her er det en liten arm som stikker opp. Den hender at den kommer litt langt ned, og da kan vi vri på rattet på høyre side, slik at hendelen kommer fram. Så følger vi tråden ned, og så hekter vi den inn her. Nå ser dere at det ble en N, så vi trer altså en omvendt N. Så skal vi tre tråden inn i det lille hullet i nåla. Da kan det være lurt å ta litt fuktighet på. Der var den igjennom. Da er overtråden tredd. Det neste vi skal gjøre er å tre undertråden. Da åpner vi her, og så har vi et spolehus her. Det tar vi ut. På disse maskinene så bruker vi metallspoler. Du legger spolen inn i spolehuset, slik, og så tar du og drar i tråden, og så ser at den går riktig vei. Den skal gå med sola eller med klokka. Så ser du på siden, så er det et lite spor, og der tar du tråden inn der, og drar den opp hit, slik at den kommer opp i hullet. Nå skal du sette spolen inn i symaskinen. For at den skal holde seg på plass, så har du en hendel på baksiden. Den tar du ut. Og nå kan du, hvis du ser sånn, kan vri den alle veier uten at den faller ut. Så setter du den inn i symaskinen. Da skal den armen der stikke rett opp. Og så setter du den inn, passer på at den er på plass. Noen ganger så gir den et klikk, det gjorde ikke denne, men du kjenner med tommelen din at den sitter fast. Det gjør den. Nå tar du tak i overtråden, og så vrir du på rattet på høyre side, slik at nåla kommer helt ned og opp igjen. Og så kan du dra litt i den overtråden, da ser du kommer en løkke opp. Den kan du ta tak i med handa, eller med hjelp av en saks, for eksempel. Nå er symaskinen ferdig tredd, og du kan lukke en løkke.